Du, når var det Lars ble født, egentlig? Lars, han ble født 2.12.44, og han var sønn av Solveig og Magne Egeland. Ja, de bodde vel midt i Neset, gjorde de ikke det? Jo, de bodde midt i Neset, der som rådhuset står i dag. Lars og Manuel lekte mye i Neset. Han lekte med Ansgar og Jan Åge og Øystein. Siden Lars var født så sent på året, så tok de denne her lille gutten med til Sally Nilsen for å høre om han skulle begynne på skolen. Han var 6,5, eller om han måtte vente litt. Og når Sally Nilsen så denne lille gutten, så sa hun, nei, la han nå få leke ett år til. Ja, og siden har han vel lekt? Ja, ikke bare lekt, men han har jo blitt værende på skolen. Lars Manuel, han har filmet det meste i Kvinnesdal siden han var 16 år. Ja, hvis vi skal få sett noe av det han har filmet, så er det vel på tide at vi vekker jubilanten. Ja, du vet, nå har han jo fått kvilt en time, så nå burde han jo være frisk og opplagt til å vise noen film. God idé. Lars? Er du vågen, Lars? Ja, det var du. I can even